God dag. I dag skal vi teste et litt sånn snodig kaliber. Den er her. Snodig er den vel kanskje ikke for alle, men det er ikke alle som har hørt om den. Jeg vet ikke om den kan ses så veldig godt, ja, men det står 308 Winchester på den. Men det er det ikke. Denne her er en 338 Federal. Den bruker en 308 hylse. Og så er den nekka opp til 338 kaliber kuler. Har en hastighet på rundt 720 meter i sekundet, kanskje litt mer. Går litt inn på talla litt senere. Dette er en kule som er fra Norfolk, 200 grains, SS heter denne. Slik jeg har forstått det, så er det dreid kobberstang, som er ytterkula, som er fylt med bly. Skal bli veldig spennende. Han går veldig godt i børsa mi. Og nå i dag så skal vi prøve oss på å skyte vannkanner. Se hvordan denne kula her åpner seg, og håpe at vi finner den igjen. Det hadde vært veldig fint. Så har vi oppsettet her sånn. Nå er vi på skytebanen selvfølgelig. Da har vi Byssan 0 her. Vanlig standard Blaser R8 Professional. Ikke noe hokus pokus. Løp fra Rafdal med moffe. Fantastisk løp. Helt vanlig Walter Kromo løp. Og fluta selvfølgelig for å få litt ekstra lett børse. Så dette blir spennende kaliber å prøve nå i vinter og høst. Nå har jeg skutt inn og skutt opp med børsa og kaliberet, så den går så det griner den. Det er ikke noe problem det. Men det er litt moro å prøve å se hvordan kulen oppfører seg da. Så i tillegg til denne Norfolk-kula, så skal vi bruke jeg håper at det har nok spylvæskekanner til det, men vi skal også prøve denne. Dette er en 185 grains Hornady CX. Det er en hel kobberkule. Det er videreutviklingen fra GMX-kula som Hornady hadde før. Så den blir også veldig spennende. Går litt kjappere, rundt 800 meter i sekundet. Så dette blir spennende å se. Vi får følge med. Jeg prøver å se om vi kan treffe en spylevæskekann oppå der da. Bruker tofot og ligger fordi at spylevæskekannen er på bakken, langs med bakken. Må prøve å få riktig vinkel. Da er vi klare. Da vil vi se her om det blir noe treff. Å ja da. Det sprutet vatten i hvert fall. Da får vi se. Ja. Det blir spennende å se på ødeleggelsene her da. Her ligger det strødd med spylevæskekanner og dette var den første, for den var rødt vann i. Det er grei ekspansjon, ser det ut som. Dette er da den 200 grains Norfolk SS-kula. Den har gått gjennom 1, 2, 3, 4. Og vet du hva? Her ligger den inni. Den hører jeg. Så den skal vi prøve å se på. Inni her har vi kula. Det var da 1, 2, 3, 4. Det er den 4. kanna som kula gikk inn i og ble stoppende der. Så den ligger godt inn der. Og har fått en kul her, ser dere. Nesten gjennom. Nå tønner vi ut.
Og vet dere hva? Noe særlig mer perfekt sopp er det ikke mulig å finne, tror jeg. Altså, jeg har sett mye bra bilder og sånt nå på internett angående disse Norfolk-kulene. Men det her, altså det her er helt perfekt. Skal jeg veie restvekta på denne når jeg kommer hjem, men jeg tipper den er ganske nærme 200 grains som kula er i opprinnelsen. Men om man er kanskje 190 eller 185, så er dette her fantastisk bra. Utrolig fint soppa. Spennende! Dette blir fint å jakte med. Det er sånn, akkurat sånn vi vil ha den. Nå skal vi prøve å se om Hornady CX-en kan fungere like bra. Ja, da skal vi prøve Hornady-kula. 185 grains CX. Da får vi se om den gjør noe av samme nytta som Norfolk-kula gjør. Det blir spennende å se. Ut av kammerfag. Og da er vi klare. Inn med kammerflagget igjen, på med sikringa, så kan vi gå og sjekke. Ja, da får vi se da, hvordan denne ødeleggelsen her har gått. Oi, denne kula tror jeg ikke vi finner. Ser dere noe jeg ser? Den har gått oppover. Så denne tror jeg rett og slett ligger langt bak blinka her. Rett og slett. Dessverre, men han har i hvert fall gått inn rimelig greit i første kanna. Dette var den første kanna. Grei eksplosjon her. Dette tror jeg var kanne nummer 3. Neida, dette er kanne nummer 2. Ser røde merker av den røde kanna. Og så har vi kanne nummer 3. Den er død. Kanne nummer 4, den er her. Den er vel så å si død den nå. Og kanne nummer 5 har den gått opp i toppen av håndtaket på. Så denne, ser jeg her, her har den rett og slett sneia der. Så dette gikk ikke sånn som jeg hadde håpet. Den kula finner vi ikke igjen. Da gjør vi et nytt forsøk. Ja, kan ikke gjøre noe annet enn å skylde på dårlig skuddplassering kanskje. Litt uheldig også da med skuddet som går oppover. Da prøver vi et nytt skudd. Da ser vi om dette ble bedre. Ta vare på tommevilser. Det er veldig viktig. Nok en gang, mye ødeleggelser. Ekspansjonen på denne kula her er helt super. Og her driver det og lekker en kanne, så der tror jeg vi har ei kule. Dette er første kanna. Og så har vi andre kanna her. Tredje kanna. Lavt skudd. Fjerde kanna. Ja, så. Han ligger her da. Jeg fant den i hvert fall. Har faktisk gått i bakken. Altså, det er jo ikke noe å si på ekspansjonen da. Nå har nok denne stoppet mer eller mindre i den siste kanna.
Selv om han traff bakken helt på slutten, så tror jeg ikke det har så veldig mye å si, for da har hastigheten vært så lav. Men dette her er ikke noe å lure på. Denne er bare å bruke på jakt. Jeg har ingenting å utsette på dette. Absolutt ingenting. Ser faktisk rester av plasttuppen inni der, ser du? Helt supert. Så dette er moro. Da har jeg 2 jaktkuler som kan brukes. Helt perfekt. Ja, da er vi hjemme igjen og etter skytebanen. Her har vi resultatene av kulene. Med respektive boksene bak. Nå skal vi prøve å måle vekta på kulene. Restvekta. Dette er den første kula som gikk i bakken. Jeg ser dere, det er ikke tuppen som er att. Det er den røde plastikkanna faktisk, som har blitt fanget innunder. Men så fikk jeg faktisk akkurat nok spillvæskekanner til å skyte en til, og den ble helt perfekt. Fanget den inn i en spillvæskekanne til slutt. Så da er det liksom ikke noe tvil. Det var hånda din. Her har vi North Forken. Helt perfekt. Det blir spennende å se hvor mye de veier nå. Jeg kan begynne med North Forken. Unnskyld. Den har jo opprinnelig 200 grain. Nå kan vi sette den på og så se om vi ser hva dette blir for noe. Ja, 198,1 grain. Spør meg da, jeg hadde tippet på 180 grain, restvekt, men det her er jo helt fantastisk. Det er jo så godt som 100% restvekt på en lodda blykule. Dette er ikke noe å lure på, dette er bare å bruke og skyte med. Ikke noe å være bekymret for. Det blir spennende å se effekten i dyreskrotten utover høsten. Så den svarer virkelig til forventningene. Jeg tipper den her. Den har fanget så mye møkk innunder vingene, så det kan hende den jukser litt på vekta, så vi bruker den andre. Den som jeg fikk til å bli helt perfekt i spillvæskekannene. Vi setter den på vekta, så får vi se. Den veide opprinnelig 185 grain. Ja, 182. Den har mistet 3 grain. Og 1 grain er vel kanskje plastikktuppen, hvis man skal si sånn på det. Så dette her er jo helt supert. Og dette er rett og slett kuler i et kaliber som har ganske moderate hastigheter. Så det er veldig, veldig, veldig spennende og moro å se at de åpner opp såpass fint på 100 meter. Dette er skutt i et 52 cm langt løp. Og så kommer jeg til å legge ved noen bilder her nå. Ta hastigheter som jeg har klokket inn med kronograf. Ta kulene. Ja, her kan dere se ladenotatene mine. Det begynner med 185 grains Hornady CX-en. BC-en på den har ikke jeg sjekket ut, fordi det er ikke så viktig. Skal ikke brukes på så lange avstander uansett. 150 meter maks kanskje. Jeg bruker Vitavori N135 krutt. Fyller hylsa mer eller mindre så godt som mulig. Maks vil nå jeg kalle det. Hylsene det er 308 Winchester Norma hylser som er utvidet i halsen til å ta 338 kuler. Så har vi tennhetta, og da bruker jeg Fiocchi. Jeg har en hel haug med Fiocchi liggendes. Det fungerer bra. Bruker 43 grains med N135. Gir gode samlinger.
Denne kula har utgangshastighet på 787 meter i sekundet. Det er ikke fot per sekund sånn som det står der. Det er meter i sekundet. Og det var i pluss 2 grader vær. Da er skutt gjennom et Walter Chromo Raftal-muffelløp med 1-10 twist på 52 cm. Så har vi 200 grains North Fork-kula, SS. Den går høl i høl, ser dere der. Jeg bruker fortsatt N135 krutt. Alt annet er likt. Der har vi 42 grains ladning med kruttet. Og det gir en utgangshastighet på 754 meter i sekundet. Altså ikke FPS. Ellers er alt likt. Og det med ladeforskjell mellom CX-en og SS-en, så er det rett og slett det er 1 grain forskjell. Men jeg har ingen treffpunktforandring på de to kulene på 100 meter. De går akkurat på samme plassen. Så det er også veldig kjekt. Veldig kjekt å ha kuler som går likt. Så håper dette her kan hjelpe noen andre til å finne riktige kuler å jakte med i 338 Federal, eller kanskje andre 338 kaliber. Jeg tror også disse kulene her oppfører seg veldig likt i andre kaliber. Intensjonen min bak dette kaliberet her er å ha lav hastighet, men mye effekt. Og da unngå blodslå dyrene veldig mye. Det er litt lei av å skjære vekk blodslått kjøtt. Så det er liksom intensjonen. Så dette blir spennende å se utover høsten. Takk for oss. Eller meg, kan jeg vel si.